Jeg heter Fred Rune Ravn og arbeider ved Kompetansesenter Rus Region Sør. Sammen med Fylkesmannen arrangerer vi bl.a. kurset Kartlegging og vurdering som ledd i økt handlingskompetanse. Jeg har bedt om å utdype intensjonen litt nærmere, og det gjør jeg i denne videoen som tar i underkant av 4 minutter. Kurset retter seg både mot spesialisthelsetjeneste og kommunehelsetjeneste. Spesialisthelsetjenesten er jo vanligvis de som befatter seg med ICD-10 og diagnoser. Funksjonsnivået synes nok kanskje ofte bedre i kommunehelsetjenesten. Men spesialisthelsetjenesten må også ha et blikk for funksjon, og de må også ha et blikk for effektiv behandling. Kommunehelsetjenesten kan forvente den største veksten innenfor behandlingsressurser når det gjelder rus og psykisk helse i årene som kommer. I tillegg så krever jo samhandlingsreformen en viss samforent forståelse av begreper og innhold for at samarbeid mellom førstelinje og annenlinjetjeneste skal kunne foregå på best mulig måte. De som skal holde kurset er Henrik Rogge, en erfaren psykiater som har sittet bl.a. i den norske ICD-10-komiteen. Han er opptatt av riktig bruk av diagnosesystemet som kartleggingsverktøy, som et dynamisk verktøy gjennom en behandlingsprosess, og han kobler dette opp mot funksjonsnivå hos pasienten. I tillegg så kommer Eva Lilleheil, som er instruktør i pasientoppfølgingssystemet KOR, til å snakke om en løpende evaluering av behandlingsforløp gjennom selve forløpet. ICD-10 er i seg selv et kartleggingsverktøy. Vi tenker ikke på det som det ofte, men det er jo en kartlegging av symptomer som vi så setter sammen og får en diagnose, og samtidig som vi ekskluderer andre diagnoser. Men fordi endring, altså en behandlingsprosess, bør jo være endring, og så vil endre symptombildet, så kan det hende at også diagnosebildet vil endre seg underveis, og ICD-10 har veldig mye godt materiale i seg til å ha en sånn, være en sånn løpende kartlegging av et behandlingsforløp. Ved riktig bruk av ICD-10 vil vi derfor få et dynamisk kartleggingsverktøy som kan gi en systematisk overblikk over de endringene som skjer i et behandlingsforløp, og i tillegg så kobles dette opp mot funksjonsnivået. Funksjonsnivået er bare delvis avspeilet i selve diagnosen. Man kan ha en alvorlig diagnose og et godt funksjonsnivå, eller man kan ha en lettere diagnose og et dårlig funksjonsnivå. Endringer i funksjonsnivået er i seg selv et mål for en behandling eller en endring, men det er også en indikator for hvordan det går med selve prosessen underveis. Så ved å koble diagnosesystemet og funksjonsnivået gjennom kartlegging av begge deler, så vil du få en mye bedre grunnlag for å vite om man er på riktig vei eller ikke. Og man vil også kunne endre kursen om det synes nødvendig. Å ta bare en av delene og være opptatt av det, vil i alle fall føre galt av sted. Klient- og resultatstyrt praksis er en god evaluert metode for løpende overvåking av en endringsprosess. Hvert møte med klienten eller pasienten blir evaluert, og så blir denne evalueringen lagt til grunn for neste møte med pasienten. På den måten får man en effektiv behandling med god ressursbruk. I tillegg så skaper det en økt bevissthet både hos bruker og terapeut om selve prosessen, både om mål og om man er på vei mot målet. Slik blir det også dette brukerstyring i praksis. Hvis vi legger sammen disse elementene, diagnosesystemet brukt på dynamisk måte, koblet opp mot kartlegging av funksjonsnivå, løpende kartlegging av funksjonsnivå, og også en løpende vurdering av selve behandlingsprosessen, så har vi fått et dynamisk behandlingsforløp som er transparent, som er gjennomsiktig, og som er målrettet og ressursvennlig på en helt annen måte enn om vi jobber med hvert enkelt element hver for seg. Det er det jeg kan si om kurset. Resten må du få vite når du melder deg på kurset. Takk.